kugira ngo muhagarare imbere yayo. For at kunne stå framfor han imbere y'ubwoko bwayo. Og foran hans menighet. Kugira ngo yikorere. For å tjene han. Ndayishimiye cyane. Takk virkelig for det. Jeg kan basere noen på det her. La meg spørre dere om at dere kan være kjøpt når jeg sier det. Så dere kan hjelpe meg å synge sangen nummer 33. Dagushimiye mukiza urukundo wankunze wanyijije ukamidura umuvo ubugingo mumugende gusa Yesu wuzuye ubushobozi umuremico ubuza gutemba muri jyewe mbumugendo ujyana amazi mu mitima igarutse ibone kunywa agakiza k'ubutumwa bw'ineza mumugende gusa Yesu wuzuye ubushobozi umuremico ubuza gutemba muri jyewe umubindi wawe mwami uwiyunyugurize maze unyejeje usukemo mwemu ubushobozi mumugende gusa Yesu wuzuye ubushobozi umuremico ubuza gutemba muri jyewe magugushingira intare ingene wanyijije wanyiguze ngo mbe uwawe none unyuzure rwose mumugende gusa Yesu wuzuye ubushobozi umuremico ubuza gutemba muri jyewe Yesu suka mwemu wawe mu mitima ikwihaye wizana inzuzi z'amazi ahari y'uburimbi mumugende gusa Yesu wuzuye ubushobozi umuremico ubuza gutemba muri jyewe. Vi tar på deg på den her gode stunden som vi skal gå i. Vi kommer for å drikke det vannet
Det är något som du har gjort klart för oss, Herre. Herre, vi kommer med hjärtan som är förväntningsfulla. Och Herre, är jag maktlöshet som andra och så förväntningsfulla. Och jag tror på att du ska göra något nytt i våra hjärtan. Herre, när han står här och inte lära mig, men Kristus kommer virka i mig sammen med din helige ånd. Det ordet jag kan tala kommer inte att göra något. Men det ordet du talar, och det frälser, det sätter fri. Det är därför, Herre, jag vill till att stå här som ditt verktyg för att du ska tala. I Jesu Kristi namn i Nasaret. Här slik den helige ånd besöker hver enkelt. Må den ikke gå forbi mig. Det som du har sendt ditt ord for å gjøre i dag, la det skje. Enten for disse her, eller de som hører det i dag, og de som må komme til å høre det, sier dere i Jesu Kristi navn i Nasaret. Be Gud takker. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen, amen. Jag tackar Gud som har visst mig nåden. Bevart mig till idag. Halleluja. Halleluja. Kugira ngo nzaba umugende För att jag ska vara en skilde wo kujya gushingira Yesu intahe till att gå vittne för Jesus. ukuntu yankijije. Hur han frälste mig. Halleluja. Halleluja. Bene datuza dufite Yesu. För det är ett liv utan Jesus, det är inte ett Halleluja. Halleluja. Yashimira Imana cyane Jag turabaha tackar ikaze n'abari Gud kuyobora och bakurikiye. önskar också välkommen ni som följer med på Halleluja. livesändningen. Ariko nukuri zamura Imana icyubahiro guti Imana Men warakoze. Abel, la oss bara gå med henne og si Gud, det var et takk for det dårlige cyiza. Hvis ikke det hadde vært for frelsen, Njye nawe sinzi aho uyu munsi twari kuba turi. meg og deg vet ikke hvor vi hadde vært her. Sinzi uko twari kuba Jeg tumeze. vet ikke hvordan vi hadde vært. Ariko ndashimira Yesu Men jeg takker Jesus som var villig til å høre akatuzanira agakiza. og kom og Kandi frelse til ndashimira oss. n'umwuka we Og watugiriye jeg ubuntu kugira takker ngo på den tuzakire. hellige ånd som av Guds nåde gjorde at vi kunne Kuko ta ni benshi imot. bumvisha ariko si For det benshi er mange bakiriye. som hørte, men det var ikke mange som tok imot. Amen. Amen. Ni ukuri Imana ihabwa Sannelig icyubahiro cyane må kandi Gud få namwe all æren. ibaha umugisha cyane. Og må Gud velsigne dere Ijambo også. ry'Imana twahawe uyu Guds munsi ord som vi har fått for i dag, ngo dukeneye umwuka w'Imana vi trenger Guds cyangwa se hellige ånd. intemu w'Imana Vi trenger Guds hellige ånd kugira ngo tuzagere ku bugingo buhoraho. for å nå frem til det evige livet. Halleluja. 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 Dukeneye umwuka Vi w'Imana trenger den hellige kugira ånd ngo tuzagere ku bugingo for buhoraho. å nå frem til det evige livet. Ijambo ry'Imana riratubwira Guds ord sier til oss, ngo kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi for den kjærlighet Gud elsket i ko verden, byatumye itanga umwana wawe w'ikinege det gjorde at han ga sin egen kugira ngo sønn, umwizera wese for ntazapfure at hver den som tror på han ikke skal ahubwo gå azahabwa fortapt, ubugingo buhoraho. men få det evige livet. Amen. Amen. Ariko ubwo bugingo buhoraho Men det evige livet, twagira ubuntu twakira Yesu vi av Guds nåde har fått tatt imot ariko Jesus. ubugingo buhoraho tuzabugeramo kuri wa Men munsi. det evige livet kommer vi til å få den dagen. Amen. Amen. Wa munsi Yesu azaza gutwara Den ubugingo. dagen Jesus kommer for å hente sin Agasanga brud, uhereye mu ijambo og så ry'Imana, ser han at agasanga du har umwiteguye. vandret i hans sitt ord, at du er klar for han. Amen. Amen. Wa munsi Den dagen, utazageza kuri icyo gihe uzava mu mubiri ariko den ugasanga som yariteguye. går ut av kroppen, har gått ut av kroppen, men likevel så var de Byose ni klare. amahitamo yanjye nawe. Altså er det valget som ligger for meg og deg, Amen. og for meg Niyo og mpamvu deg. numvishe umwuka w'Imana cyangwa Imana numvishe nanjye isobanura cyane tudafite umwuka w'Imana biragoye kugira ngo tuzagere mu ijuru Og kubugingo Gud, jeg skjønte at Den hellige ånd forklarte for meg at hvis ikke vi har Den hellige ånd inni oss, så kommer vi ikke til å klare å nå frem til det evige ngo livet. turamukeneye iminsi Vi yose trenger han hver eneste dag. turamukeneye ibihe Vi byose trenger han til alle tider. mbere y'uko soma ijambo ry'Imana twawe numvishe ngo Før vi leser ordet som vi har fått, ngo så uwitwa skjønte jeg uwakijijwe wese uwitwa hva umukristo den wese som sier at de er kristne, for at de er frelst, så trenger de Den hellige ånd. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Ni ukuvuga ngo na Yesu Det nahawe betyr at- nibukijwe mpamvu Imana ubusha nyibutse ukuntu Den hellige ånd minte meg på hvordan na Yesu yasamwe kubwe ubwami bw'Imana.
Jesus ble unnfanget gjennom Den hellige isi ånd. itarabaho ngo umwe w'imana nabwo yari Før verden ble til, så det var Den ijambo hellige ry'imana ånd til. rikatubwira ngo hari Guds imana ord data sier imana til oss mwana at det er Far, n'imana Gud, runaka Sønnen, Gud, Far og Gud, Den hellige ånd. ni ukuvuga sinshobora kuvuga ngo ndi umukristo Jeg kan ikke si at jeg er kristen, singira umwuka w'imana men så har ikke jeg Den hellige ånd inni meg. none ijambo ry'imana rikongera rikatubwira hano ngo Og abayoborwa Guds n'umwuka ord et w'imana annet nibo sted bana sier b'Imana. til oss at de som ledes av ånden, de er Guds barn. Halleluja. Halleluja. ni ukuvuga Det betyr umuntu ntabwo bikiri handi ho kuvuga ngo iby'umwuka ngo njyewe ntabwo mbyumva det er ikke lenger slik at du kan si å, det er ånden, skjønner det ikke. Så hvis ikke du skjønner det, så må du spørre. niba utabyumva wowe uzabona ubwo bugingo Og så hvis ikke du skjønner det, skal du da få det kuko uwo livet. mwuka Fordi den ånden, niwo imana ikoresha ikatuyobora det er den som Gud bruker for å lede oss. amen Amen. niwo imana yatubwira ngo dusenge ibihe byose dusenge mu mwuka Og det er den som Gud sier at i alle tider så skal vi be i ånden. none se urumva umuntu udafite umwuka azasenga Hvordan kan den der som ikke har ånden da, og det også kommer deres bønn frem? turi mu gihe cya pentekote Vi er i pinsetiden. ariko numvishe muri njyewe Men jeg kjente i meg at vi alle kjenner til at han kom ned, og det kom sånn brennende flammer på hver enkeltes hode. ngo batangira kuvuga izindi ndimi Og så begynte de å tale forskjellige ngo tunger, bahabwa imbaraga og de fikk styrke. ni byiza cyane barahawe Det er imbaraga bra, de fikk styrke. ariko numvishe ngo uyu munsi twige mpemu w'imana udufasha kugendana mu kubaho ubuzima bwacu bwa rukristo Men i dag så kjente jeg at vi må ha Den hellige ånd som lærer oss å leve det utgående frelsens liv, sånn at vi kan gjøre det Gud. For uten han så kommer ikke vi til å klare frelsens liv. Det kristne livet så kommer vi reka ikke turebe til å ijambo klare det. ry'imana ritubwira mu bagalatiya 6 La oss se hva Guds ord sier til oss i Galaterne kapittel 6, vers 8. Det er ett vers. abagalatiya 6 Galaterne kapittel 6. umurongo wa munani b'umukozi imana yabonye Vers aradusomera 8, hvis du har kommet frem Guds kjenner, så kan du lese. Du leser i Jesu navn. avuga ngo ubiba mu buryo bw'umubiri Den som sår i sin syndige natur, skal høste undergang av ariko den. ubiba muri mpemu Den som sår i ånden, muri mpemu skal høste evig liv ved ånden. amen Amen. iyo ni kuri titire numvishe twahawe ngo ubibira mu mubiri At den som sår i sin syndige natur, muri uwo mubiri azasarura skal høste undergang av den. ariko ubibira umwuka Men den som sår i muri ånden, uwo mwuka skal azasarura høste evig liv ved ånden. amen Amen. ni ukuvuga Det betyr, kugira ngo tuzabashe kugera kuri ubwo bugingo for å nå buhoraho frem til det evige livet, ni uko tubaho mu buzima bw'umwuka så må vi leve et åndelig liv. tukayoborwa n'umwuka Så må vi w'imana bli ledet av Guds hellige ånd. reka twongere turebe ijambo ry'imana muri yohana 14 Og deretter skal vi også gå til Johannes 14. kuko umwuka ajya kuza Fordi umwuka før w'imana ånden ajya kom, kuza Før Guds hellige ånd n'isezerano kom, yesu yari yasize det var et abasezerano løfte som Jesus hadde gitt dem. turasoma kuri yohana 14 Johannes kapittel reka mbere 14. ku murongo ndasoma umurongo umwe hejuru Jeg skal lese et vers der oppe. umutwe w'amagambo uravuga ngo yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo Tittelen sier 'Veien, sannheten og livet'. ntimuhagarike imitima yanyu mwizere La, imana la ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud mwizere imana nanjye og mwizere tro på meg. ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi I min fars hus er det mange rom. yaba adahari mbababwiye Var det ikke slik, hadde jeg sagt til dere det. For jeg går for å gjøre i stand et sted for dere. amen Amen. ngo kandi ubwo ngiye kubategura ahandi Og når jeg har gått nzagaruka bort og mbajyane har gjort i iwanjye stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, ngo aho ndi namwe så muzabera dere skal være der jeg er. ngo kandi aho ndi inzira Og dit jeg går, vet dere veien. iri ni ijambo umuntu wese azi Dette er et ord som alle kjenner til. turebe no hepfo kuri 15 Og så skal vi lese lenger ned på vers 15-18. haravuga ngo yesu abasezeranya kuboherereza umwuka Tittelen wera er løftet om Den hellige ånd.
ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye Dersom dere elsker meg, holder dere mine bud. nibwo umurongozi yari arimo Det var aratubwira den som ledet snakker nå om det. ngo nanjye nzasaba data Og jeg vil be ngo Faderen, nawe azabaha undi og mufasha han skal gi dere en wo annen kubana talsmann, namwe som skal ibihe bo, byose bli hos dere for alltid. ariko ngo uwo mufasha azaza ryari Når skal den hjelperen komme? igihe twakunze yesu kirisito Den kommer når vi har elsket tukitondera Jesus amategeko og ye holder hans bud. hanyuma ngo azatwohereza umufasha Og da vil han sende talsmann. muri biriya gifaransa nabonye bavuga ngo Den ni franske konsorateri bibelen sier at det er en slags ngo rådgiver uzabana namwe ibihe byose som skal være med dere til evig tid. ngo niwe mwuka w'ukuri Han er den sanne ånden. ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa Verden kan ikke ta imot ham, kuko batamurora for verden ser ham kandi ikke batamuzi og kjenner ham ikke. ngo ariko mwebweho Men dere muramuzi kjenner ham, kuko abana namwe og han kandi blir azaba hos muri dere mwe. og skal være i dere. ngo sinzabasiga Jeg skal nk'imfubyi ikke la dere bli som foreldreløse barn. Jeg kommer til dere. amen Amen. twumva ahangaha Når vi hører dette, uyu munsi turi kuri pantekote kuko yesu yari her yarabisezeranye så er vi i pinsetiden fordi Jesus hadde lovet oss turimo det. turibuka ariko husker- byamaze kuba ariko yesu arashaka ko Vi ubuzima husker, bwacu men likevel så vil Jesus at det skal være hverdagslivet vårt. ahangaha numvise mwe mumare kunsobanura Her så kjente at Den hellige ånd forklarte for meg. bahawe agakiza Vi har fått frelsen. yesu yari yaje arakora igikorwa ahangaha ni mbere y'uko bamutanga ngo ajye ku musaraba Dette var før Jesus ble gitt for å bli ariko murabona ko korsfestet. ngo hirya baravuga ko yari atangiye kubasezera nibwo yatangiye Men dere ser lenger borte at han hadde begynt først å si ha det til dem. kuko yari azi misiyo yamuzanye yari azi icyo yaje gukora Fordi han kjente til misjonen han hadde, og hva han hadde kommet for å gjøre. yari yaje avuga ubutumwa bwiza Han har kommet til å forsyne det gode budskapet, kugira ngo abantu babohoke for at folk skulle bli satt fri, babone agakiza for at de skulle få frelsen. ariko arareba Men så han, kuko yari yabaye muri iyi si han hadde levd i denne verden. aravuga ati kugira ngo bazagere kuri buriya bugingo For at de skal nå til det evige livet, bakeneye umufasha så trenger de en talsmann. umufasha En talsmann. umufasha ni nde n'umuntu Hva er en talsmann? Det er en hjelper som hjelper deg. amen Amen. ntabwo aza kugufasha kubera ko umufasha nyine En talsmann på dette stedet, kuko yaravugaga ati ubu buzima bwo muri iyi si Han ntabwo så tubonye at, iri n'imana we yari liksom asanzwe at det livet i verden, han var Gud, han kjente til det før, og han hadde ati sett rya det. jambo rya data nabazaniye Det ordet er fra far har gitt dere, har tildelt til dere. kugira ngo bazarigumemo For at de skal bli i det, for at de skal nå frem til det som har gjort at det har grepet dem. umufasha uzabana Det er fordi de trenger en talsmann til å vandre med dem hver dag. urumva hejuru batubwiye ngo yesu ni inzira Lenger oppe så stod det at Jesus er veien, sannheten og livet. yesu yari amaze kubona ibinyoma biri hano mu isi Jesus hadde sett løgnen som befinner seg i denne verden. ati niwe mwuka w'ukuri Han er sannhetens ånd. aravuga ati aba bantu kugira ngo bamenye gutandukanya Disse menneskene, for at de skal skille mellom det som er sannhet og det som er løgn, fordi det er det de er oppdratt i, det er det de har levd i, de trenger min sannhetens ånd for å forklare dem. ngo kandi ab'isi ntabwo bamuhabwa Og verden kan ikke ha ham fordi de ser ham ikke. niyo mpamvu ndakwinginga n'ingiga Det er derfor jeg bønnfaller deg, min søsken, ni ukuvuga hano bavuze ngo ab'isi nibo ntibamwemera at ntibamuzi verden kan ikke ta imot ham. Verden ser ham ikke. De er verden de snakker om. Det er de som ikke kjenner Gud, de som ikke har tatt imot Jesus. ariko ngo umuntu ashobora kuba mu rusengero akaba atazi ibyangombwa Men man kan til og med være i kirken, i menigheten, og være som om man ikke har Den hellige ånd. Da er du den samme som de av verden. arongera avuga kuri 18 ngo Så sier han på vers 18, jeg etterlater dere ikke som foreldreløse barn, kandi ngo azabana natwe og at han kommer til oss. amen Amen. twongere dusimbuke kuri 25 Og vi skal hoppe til vers 25, amen aho nyine på det kuri samme 14. kapitlet, og så skal vi gå på vers 25. ngo yesu asezera ku bigishwa ibyo mbibabwiriye Dette har jeg sagt dere mens jeg ennå er hos dere, der på vers 25-27. urumva ibyo byose hejuru yamaze kubibabwira yaravuga ati ndabibabwiye tukiri kumwe Han sa til dem at dette har sagt dere når dere fortsatt er sammen. arongera abitsindagira ati ariko wa Men så mufasha understreker han det at den hjelperen, ari we mwuka wera som er Den hellige ånd, ngo ari we data azatuma mu izina ryanjye som Faderen skal sende i mitt navn, ndakwinginze
gufata bike ngo niba uzabigisha Jeg ber dere understreke dette, han skal lære dere alt. Amen. ngo niba uzabigisha byose Han skal lære dere alt. abibutse ibyo nababwiye byose Og minner dere om alt det jeg har sagt dere. aha ntekereza ko ashobora kuba yararebye akavuga ati se Her så tenker jeg at han så, og så tenkte han, bya bindi byose bya petero byari bitaraba alt dette med Peter og alle de andre, det hadde ikke skjedd. ariko yaravugaga ati reka mbibabwire tukiri kumwe Men så sa han, la Kugira ngo meg si bose det til mujye dem når vi muvuga bati, fortsatt er til "Yarabitwibwiye." stede, for at de kunne tenke seg tilbake og si han hadde sagt det til oss. atazaza abigishe byose kandi Han abibutse skal ibyo komme og nababwiye lære byose. dere alt og minne dere på alt jeg har sagt dere. urumva ko dukeneye muri mu Imana ibihe byose Se dere at vi alltid trenger den hellige ånd. turaza hano twiga ijambo Vi ry'Imana kommer og lærer Guds ord, ariko udafite mwe mu Imana ngo men akomeze uten den hellige ånd som alltid er der for å minne deg. bakakubaza wiziki Du går der ute og så spør de deg, hva lærte du i dag? Så er det borte. ugatangira kujya kwibaza ibyo Så må du tenke deg tilbake, hva var det egentlig? At du har gått i dag, da. En dag går, andre dagen er forbi. ariko yatubwiye ngo niba uzatwigisha Men han sa at den hellige ånd er den som skal lære oss og minne oss om det han har sagt. kubana nawe Det er derfor vi trenger å være med han hele tiden. ngo kandi muribuka ko n'Imana yahoze ibwira ubwoko bwayo bavuye muri Egiputa Dere husker at Gud sa til sitt folk når de kommer fra Egypt, ntibagirwe ibyo mwabonye n'amaso glem yanyu ikke det dere så med deres øyne, de undrene har gjort for dere. kuko idafite umwuka Fordi w'Imana når du ikke har den hellige ånd i deg, Imana yashobora kugira neza Gud kan gjøre godt mot deg, men en dag så glemmer du det. ariko iyo umufite Men når du har han, så minner han deg hele tiden. kuri 27 Vers 7, Halleluja! halleluja. ni ukuri ngo mbasigiye amahoro Fred etterlater jeg dere. amahoro yanjye Min ndayabahaye fred gir jeg dere. ngo icyakora Ikke simbaha nk'uko abisi den batanga fred som verden gir. ngo imitima yanyu La ntihagarare ikke hjertet bli grepet av kandi angst ntitinye og motløshet. ngo yari agiye hepfo barakomeza bavuga ko yari Lenger agiye borte, lenger ned så sier de at han har gått. Vi sang at jeg liksom har underlagt hånden. ngo amaboko yawe Yesu Jeg har under meg dine hender, Herre Jesus, og jeg frykter ikke lenger. biroroshye kubibyina Det er lett å synge der og danse ariko der. ikibazo kije kuko Men når ndamubwiye problemet ko kommer, niseruye Yesu husker jeg at Jesus, jeg legger meg inntil Jesus. cyangwa nsanga natinye Eller ngatsinzira kjenner jeg at jeg begynner å skjelve og er redd. amen Amen. numvisha ahangaha Jeg kjente her, reka mbabwire ijambo ry'Imana ni rishyashya buri munsi la meg si deg at Guds ord er sant hver eneste dag. Når vi leser det, så er det nytt for hver dag. ahangaha uyu munsi mwe mubaragiye kuntahuza Her så hjalp den hellige ånd meg å forstå. udafite mwe mubara biragoye kugira ngo uhorane amahoro y'Imana Uten den hellige ånd i deg, så kan du ikke ha den freden som Jesus har tildelt umubiri oss. bigira utya bikanga Kroppen, den wabona ikintu skjelver. ubwoba bukaza Når du ser noe, så blir du redd. Og av Guds nåde, så husker du det etterpå. kuko ubundi iyo ari muri we Mine søsken, la oss ikke frykte. La oss ta imot Guds fred i alle dager, og han skal gå med, det skal gå med oss. Fordi han sa at denne verden kan ikke gi oss fred, men han er tildelt oss. Han har sagt at han har lovet oss. Det betyr at fred er din del. ariko kugira ngo nyagereho nuko iki Men for å nå frem til den freden, så må jeg ha den hellige ånd i meg. kuko biragoye yuko Fordi det umwuka er w'Imana vanskelig udafite umwuka w'Imana ayo mahoro At agumaye uten den hellige ånd, så skal du beholde den freden. reka dusome muri ibyakozwe n'intumwa La oss lese i Apostelens gjerninger, kapittel 2. ntabwo mpasobanura kuko rwose buri wese arahazi Jeg skal ni ikke hahandi igihe forklare umwuka noe. w'Imana Alle bamwoherezaga kjenner til ahatwari dette, og det duhereye er når de fikk til ukuntu den Yesu yari hellige ånd. yabibasezeranyije Her så begynte vi med hvordan Jesus hadde lovet dem det. ni byakozwe n'intumwa kabiri Apostelens gjerninger, kapittel 2, 1 kugera kuri 4 vers 1-4. ngo uko umwuka wera yamanukiye intumwa Ånden ble gitt på pinsedagen. umunsi wa pantekote usohoye Da bose bari pinsedagen hamwe kom, var de alle mu samlet. mwanya umwe bahuje umutima De var alle samlet. bahuje umutima nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru Kom det et brus fra Umeze himmelen,
umeze nk'umuyaga uhuha Som cyane det blåser en sterk storm. ukwira inzu bari bicayemo Og det fylte huset hvor de satt. haboneka indimi zigabanije zisa Tunger. n'umuriro Like som av ild. ururimi Kom rujya ku til syne. muntu wese Og muri de bo delte seg og satte seg på hver bose enkelt buzuza av dem. umwuka Da wera ble de alle fylt av Den hellige ånd. batangira kuvuga izindi Og de ndimi begynte å tale i andre tunge kuko mål. umwuka yabahaye Ettersom ånden ga dem å forsyne. aha ngaha turabona ko bahawe imbaraga Her så ser vi at de fikk buzuza styrke. umwuka w'imana De batangira ble kuvuga fylt av izindi Den hellige ånd, så begynte de å tale andre tunger. ariko tungemål. afite akamaro kenshi cyane Men vi ser at Den hellige ånd har arakenewe mye. muri byose Han trengs i mange tukiri forskjellige ting. hahandi kuri konsolateri ko Når vi, araduha når vi snakker om at han er en rådgiver, så er det at han trøster kuko oss. urumva konsolateri ni umuntu uza akaguhumuriza Liksom en rådgiver er en som har trøsten. Han trøster deg. ni ukuvuga afite umwuka w'imana muri Når wowe du har Den hellige ånd i deg, iyo uhuye n'ikintu kikugoye når nubwo du nta wundi møter muntu noe som muri er uwo mwanya vanskelig for uyikuraza deg, uansett om det ikke er noen akkurat der som kommer til deg, så kommer Den hellige ånd og begynner å trøste deg. Og begynner å si til deg, vær trøstet. Og så husk at Jesus har akkurat fred til deg. Må du ikke være rystet, eller må ikke ditt hjerte være grepet. kandi nongera kumva ngo aranatubera umujyanama Og så kjenner jeg at han kommer til å være vår rådgiver eller vår talsmann da. wajya gukora ikintu akakubwira atoya Når du begynner å gjøre noe, så sier han til deg, nei. ushobora kuba uri kumwe na benshi cyane Det kan være blant mange, men så sier Den hellige ånd til deg, nei. kuri wa wundi wamwemereye Men det gjelder bare den som er villig til å tillate han da. yatubwiye ngo ni inzira n'ukuri Han har sagt at han er veien, sannheten og nibo livet. bazi aho tujya Det er de som vet hvor vi skal. ari byiza ko tubana nawe Det er derfor vi trenger at vi går med Den hellige ånd hele tiden for at vi skal nå frem til det evige ariko livet. ahantu ikintu nongeye kwigamo Men sinjya på dette gusobanura byinshi ariko stedet, byakozwe n'intumwa Det er lært igjen av det. turabizi imbere ko bari bamaze iminsi biteguye Vi vet at før så gjorde de seg klar. natwe turiteguye Og vi har gjort oss klar. umwiteguye Når araza du er forventningsfull til Den hellige ånd, så kommer han og fyller deg opp. ariko numvisha ngo bari hamwe bahuje Men umutima de var samlet med et forent hjerte. aha nongeye kwiga Her så lærte jeg numvisha umwuka w'imana ashaka kongera kutwigisha at ukabona Den hari hellige ikintu ushaka ko ånd ville lære meg om at hvis du ser noe uba wenyine som gjør at du skal være for deg selv, du skal dele deg fra andre, umwuka ntabwo bari muri da er ikke ånden lenger i deg. kuko ngo bari bahuje umutima Fordi de var forent, de hadde forent hjerte, kandi bari hamwe og de var samlet. amen Amen. amen Amen. kuri imana idushoboze Må cyane Gud virkelig hjelpe oss med dette. tugende no mu mubare wo mu munani La oss også se i Romane kapittel 8. Vi har fått mange vers, og jeg ber dere om dere skal skrive det og lese det. Jeg kjente at det er et ord, ry'ubuzima bwacu bwose livets ord, kugira ngo tuzagere hahandi for at vi skal nå frem til det stedet. amen Amen. turebe mu baroma umunani La oss se i Romane kapittel 8. turasoma kane kugera ku icyenda Vi skal lese vers 4-9. ngo ndasoma mu izina rya yesu kirisito Vi leser i Jesu navn. ngo kugira ngo gukiranuka kw'amategeko Slik skulle gusohozwe lovens muri krav twe bli oppfylt i oss, abadakurikiza ibya så kamere vi ikke lar y'umubiri oss lede av vår onde natur, ahubwo bakurikiza iby'umwuka men av ånden. abakurikiza ibya kamere y'umubiri De som lever etter sin syndige natur, bita ku by'umubiri er bare opptatt av det som hører mennesker naho til. abakurikiza iby'umwuka Men de som lever etter ånden, bakita ku by'umwuka er opptatt av det som hører ånden til. umutima wa kamere For det mennesker av natur trakter etter, fører til ariko død, umutima w'umwuka uzana men ubugingo ånden n'amahoro vil lede til liv og fred. mwabyumvishe Hører dere dette? wumvishe ko bya bindi umuriro Hører dere som vi ofte sier? aho ijambo ry'imana ritubwira cyangwa se umuntu Guds ord akagaragara sier til oss at en kan stå og ntabwo amahoro preke til ashobora kuva mu oss. byo utunze Fred kommer ikke fra det ntabwo du eier. amahoro do ava mu Fred mwuka kommer fra ånden. amen Amen. ni ukuvuga umwuka ni ikintu kuba narafashe ka Ånden, gakiza hva var det det betydde for meg? At jeg har grepet helt fast nkagendera mu i ijambo troen, ry'imana av vandre i frelsen, av vandre Umwuka i Guds w'Imana kugira ngo ord, akomeze og agendane for at nawe. Den hellige ånd skal fortsette å være med meg. ni ukuvuga ngo kuri gatanu abakurikiza ibya kamere På y'umubiri vers bita ku 5, de som by'umubiri lever etter sin n'abakurikiza syndige natur, iby'umwuka er bare opptatt av det som hører mennesker til, men de som lever etter ånden, er opptatt av det som hører ånden twatangiriye til. bavuze ngo ubibira mu mubiri azasarura Vi begynte med å lese at de som sår i kroppen eller i sin syndige ubibira mu natur, mwuka kommer til å azasarura høste ubugingo død, buhoraho
Og de som sår i ånden, så kommer de til å høste det evige livet. numva ko ibintu bifatanye Hører dere at det der tingene er forent? Vi kan ikke skille det. ni ukuvuga ahantu ngiye kuvuga mana Her så har en den gang sagt til meg kuko Gud har kenshi sagt umuntu Gud ubona når du ngo hjelper oss. ngo ni iby'umwuka cyane Fordi buriya ntabwo ndabyumva Ofte så sier noen å, de der tingene er ånden, det forstår jeg ikke gira helt ennå. ifata imana ibwira Men ibyo må du bintu ha nanjye noe ndashaka gripe kubyumva. tak i Gud, og du gråter til ham og sier Gud, det der er det akkurat det jeg vil Amen. forstå. Amen. Kugira ngo uhunge uwo mutima utera ubupfu For at du skal flykte vekk fra det hjertet som kommer med død. kuri karindwi ngo kuko Vers umutima wa 7, kamere ari Det umwanzi w'imana menneskene av naturen trakter rett og betyr fiendskap mot Gud. La oss hate den menneskelige naturen og bare bli rådet av ånden. Guds ngo kuko hellige ånd. umutima wa kamere ari umwanzi w'imana kuko For utumvira det amategeko menneskenaturen trakter rett og betyr fiendskap mot Gud, for vår onde natur bøyer seg ikke for Guds lov. wumvishe umutima wa kamere ntushobora gukurikiza amategeko At y'imana vår onde natur, det bøyer seg ikke for Guds lov. ariko umutima uri mu mwuka w'imana Men det hjertet som har Den hellige ånd, så amategeko y'imana klarer det å følge etter Guds lov. ngo ndetse ntushobora kuyumvira babyivugiye Og den kan ikke gjøre det. ngo rega burya bari umunani Slik, og det er her på vers 8 vi har ngo rega kommet burya til. bari mu butware bwa Slik kamere menneskene ntibashobora er i seg kunezeza selv, imana kan de ikke være etter Guds kuko imana vilje. idushoboza Må Gud styrke oss. amen Amen. idushoboza Må Gud iyo bari styrke mu oss. butware bwa kamere ntibashobora At slik mennesker er i seg selv, kan de ikke være etter Guds vilje. De kan ikke glede Gud. ngo uri hano ndi hano twese umuntu Du er her, og vi er her. Hver eneste som er kristen, uba ushaka kunezeza imana så vil du behage Gud. ariko niba ushaka kunezeza imana ngomba ngomba ibya kamere Men hvis jeg vil behage Gud, så må jeg frykte fra kroppen og det den sier til meg. ngo ariko mwebwe ntimuri aba kamere Slik, men dere er ikke i den syndige natur. ahubwo muri ab'umwuka Dere er i ånden. niba umwuka w'imana aba muri mwe Så sant Guds ånd bor i dere. ariko umuntu wese utagira umwuka wa kristo Den som ikke har Kristi ånd, hører ham ikke til. Må Gud gjøre godt mot oss virkelig. urumva ko umuntu wese akeneye umwuka Hører vi w'imana at hver eneste trenger Guds hellige ni ånd. ukuvuga atarimo Hvis ikke han er til stede, ntabwo uri uw'imana så tilhører ikke du Gud. kuko hari n'ahandi bavuga hepfo ngo For niwe lenge å dutakisha leve, akanatwiba Så står det ngo dukomeze niba kristo aba muri mwe n'ubwo umubiri dersom upfuye Kristus bor uzize i dere, ibyaha er nok kroppen død på grunn av synden, umwuka uba ari muzima men ånden er levende fordi det er rettferdige for Gud. nongeye gutahuzwa ko n'umwuka atuma tugenda mu buzima bwo kwezwa Jeg skjønte også at ånden, det gjør at vi lever et rengjort, et rettferdig liv. kuko hariya twabonye yesu abasezeranya yarabwiye ngo azabigisha Fordi vi så at Jesus lovet dem og sa til dem at han araza skulle lære dem. akakwigisha Han kommer og lærer deg. kuko inzira y'agakiza tuba Fordi dutangiye den reisen av frelsen som vi har startet uba på, wiviriye mu yindi nzira yayindi du kommer fra denne andre veien. yagutse ugenda uko Den ushaka vide ukora icyo veien der ushaka du kan gå hvordan du vil, du kan gjøre hva du vil. ukaza muri yayindi Men så kommer du til den der smale veien da. kugira ngo ucemo hari ibigomba kuva For at du skal gå gjennom den smale veien, så trenger du å ta vekk en del ting. ariko ni ukuvuga reba umuntu uje umenyereye kugenda byose Bare tenk deg en ajyana person nabyo som kommer og er vant til å gå med alt mulig som abafite kommer. urwangukanga De har hat, så kommer de med. abavuga nabi ukavuga Og nabi de som snakker stygt, kubera muri også muri med. ya nzira urabona Fordi byose du er på den der veien der du kan se alt og møte ariko muri alt. ya nzira yose bakakubwira Men på den smale veien så sier det til deg, ugomba gukunda niba du må elske hvis du elsker Gud, for Gud er kjærlighet. kugira ngo ujye kubibwira wa muntu rero uvuye muri bya For at du bindi skal si til det der mennesket Niba som har jeg kommet lager fra sammen. det der andre, så kommer de til å si, å hvis den hater meg, så skal jeg også hate den. Men det er ikke det ordet sier til oss. kugira Nei. ngo uretse gukurikiza kandi yatubwiye hejuru ngo amategeko y'umutima wa kamere ushaka Og gukurikiza det sa amategeko y'Imana lenger opp at den menneskelige naturen kan ikke gjøre at vi følger Guds lov. ariko mwumve ngo kuri 11 ngo ariko På niba vers umwuka wayazuye 11, yesu det uba står, muri mwe. han reiste Jesus oppe fra de døde, iyo azuye kristo yesu og izazura dersom n'imibiri hans yanyu ånd bor i dere, skal han som reiste Kristus opp, umwuka wayo og så gi deres dødelige legeme liv ved den ånd som bor i dere. Hver enkelt trenger den hellige ånd i seg for at vi alltid skal være med han. kuko urumva niba hari intege nke ziri muri njyewe Fordi uansett om jeg har svakheter i meg og synden i meg, kuko batari bubanemo fordi de ikke kan bo sammen der, så kommer den og kaster ut det. ariko nabyo
bisaba ko umwumvira Men det trenger at du er lydig mot han. bisaba yuko urinda umutima wawe Det trenger at du bevarer ditt hjerte fordi Den hellige ånd har bolig i ditt hjerte. kuko iyo utabashe ngo urinde umutima wawe kuko niho Bevar ditt hjerte framfor alt annet, fordi det er der livet strømmer fra. Det er livet vi snakker om. ariko iyo utabashe kurinda umutima wawe amajwi Men aba hvis menshi ikke du klarer å bevare ditt hjerte, så kommer det til å være mange stemmer. ni ukuvuga n'iryo umwuka w'imana ryavuga Og ntubashe når kuryumva Guds kubera rya hellige ånd taler yindi til deg, så y'amajwi klarer yandi du ikke å høre. aba afite urusaku rwinshi Fordi de andre stemmene er så mye støy. amen Amen. kenshi iyo umuntu akizwa hari Ofte når du blir frelst, wumva uzarebe iyo umuntu amaze kuba umukristo cyangwa bare ukabona umuntu se den utaremera personen som er ukizwe. frelst, eller før du har tatt imot mu Jesus, muntu habamo amajwi i deg så er det stemmer. hari irikubwira gukora kibi hari n'irikubwira Det er gukora stemmer kibi som sier at du skal gjøre noe godt, eller at du skal gjøre noe galt. ariko iyo utarakira yesu muri wowe Men kenshi før usanga at du har tatt imot Jesus i wahendaye deg, kuri rya rindi så ribi bøyer du deg mot den der som er det onde, fordi det er det som kroppen er ute etter. ariko ngo iyo umwuka wiyazuye kristo uri muri wowe Men når Gud, eller den som heiste opp Jesus fra de døde, den klarer også å heise opp våre dødelige legemer. hari ahandi batubwira Jeg kuri legger ned det makumyabiri som na står gatandatu på vers 26. ngo umwuka anadufasha mu ntege nke På zacu samme måte kommer også ånden oss til hjelp i vår svakhet. kuko tutazi uko dukwiriye gusenga For vi vet ikke hva vi skal be om. doziya yari arimo aratubwira Det er det som Guds tjener snakker om. ukajya hari ugasenga w'amasengesho Du menshi går der og du ber og ber og ber w'Imana. mye forskjellig, og du er ikke ledet av ånden. ariko ngo Men- umwuka niwe umenya igikwiriye Men ånden er det som vet hva som er rett. kandi imana ishaka ngo abayisenga bayisenge mu bwemu no Og mu kuri Gud kuko vil nayo at ari vi umwuka. skal be ham i ånden og sannhet fordi han er ånd. ngo uko niko umwuka dufasha mu ntege nke zacu kuko tutazi uko dukwiriye For vi gusenga vet ikke hva vi skal be om, ariko umwuka For å we være rett. niwe udusabira n'iyi men mirimo ånden itavugwa selv går i forbønn for oss med syk som ikke kan understrekes i ord, vers 27. irondora Og imitima Gud som gransker izi ibyo hjertene, umwuka vet hva atekereza ånden vil. kuko umwuka asabira For det abera ånden kuko ber imana om for de ishaka hellige er etter Guds vilje. kuko ndashobora gusaba ngasaba no muri iza Fordi yakobo jeg kan ugasaba be- ushaka bya ibyo De kamere tingene av yishakira menneskelig natur, det som du er ute etter da, ariko iyo usengesheje umwuka men når du ibyo ber i Imana ånden, igomba bibona så bikwiriye ber kandi du det som bitazakugirira Gud nabi. vil, det som er Guds vilje, som ikke kommer til å gjøre noe ondt mot Imana deg. idushoboze cyane Må Gud virkelig reka tujye no muri styrke yohana oss. 16. La oss lese Johannes kapittel 16. amen ariko mwumva ko dukeneye ni ukuri turi mu gihe cy'amasezerano Sannelig, vi er i tid Niba for ibyo bønn, vi umwuka skal be. utabyumva, Den hellige ubwira ånd, Yesu hvis det er sobanura. ånden du ikke Ibyo forstår det, by'umutima si ukaba til arimo Jesus, baravuga, forklar det ni for meg. ibiki, Det Yesu? er åndelige tingene som de snakker om, hva er det kuko for niwe noe? wasize Fordi det abyivugiye var han som sa det selv før han gikk. ati nzamubaha Jeg kugira ngo skal abere gi ham umufasha. til dere, så han skal være en hjelper for dere. uribaza kugira ngo ugende Bare wumva tenk ibintu deg, bimwe du bikakubwira går ariko og du utazi uko hører uri ting, og de bugende. er vanskelig for deg, du vet ikke hva du skal gjøre engang. ariko ufite umufasha Men når wagomba du har en kugufasha. talsmann som egentlig skulle vært der for å hjelpe deg. reka turebe muri yohana La oss se Johannes 16 kapittel 16. harisobanuye ntabwo Det er selvforklart. naho baratubwira ku mwuka Her w'imana så snakkes det også om Guds hellige ånd. yohana 16 turahera ku murongo wa gatanu Kapittel aha ngaha bagiye kutubwira ngo Så vi skal begynne fra og med w'imana vers 5. Det vi skal se nytten av den hellige ånd. kenshi abantu bo bahita birebera cyane nasenge umuntu ariko umwuka Og w'imana det som snakker om mennesker om, å, er klart å be for et niba menneske. ushoboza kugira ngo ubwo buzima bwa gikristo Men den hellige ånd hjelper deg med det kristne livet om at du skal gå vekk fra syndene, om at du skal niba gå daniyeli framover. cyangwa uriya yosefu Hvis yuzuye Josef, umwuka hvis w'imana Daniel, kugira ngo alle de uriya mugore klarte aze å gå på den rette gushaka veien, det er kumugerageza fordi de ashaka var fylt av ånden for at den kvinnen skulle prøve han, men likevel at han klarte å flykte vekk fra han. Det er fordi han hadde Guds hellige ånd i seg. yohana 16 turahera ku Johannes murongo wa kapittel gatanu 16, og så skal vi begynne fra med vers 5. ngo uhereye mbere na mbere sinabibabwiye ariko kuko nari Jeg fortalte ikke kumwe det nawe fra begynnelsen av, Ariko for nå da renda var jeg jeg ikke på hos andre. dere. Nå går jeg til ham som har ngo sendt meg. kandi muri mwe ntawumbaza Men ati urajyayo ingen av dere spør, hvor går du ariko hen? mbabwiye ibyo imitima yanyu For yuzuye sorg har agahinda fylt ubwo mbabwiye deres imitima yanyu yuzuye hjerter, fordi agahinda jeg har sagt dette. ngo ariko ndababwira
ndababwira ukuri yuko Men jeg sier dere sannheten. ikizagira icyo Det er det kibangamira beste for dere at jeg går bort. kuko nintagenda For umufasha dersom jeg ikke atazaza går bort, kommer ikke talsmannen til ariko dere. nigenda Men nzamuboherereza går jeg bort, da kan jeg sende ham til ubwo dere. azaza azatsinda ab'isi Og når han kommer, skal han gå i rett med verden abemeza iby'icyaha og vise den hva som er synd, n'ibyo gukiranuka rett og dom. n'iby'amateka iby'icyaha kuko Synden batanyizeye er at de ikke tror på meg, ngo n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa data får jeg fordi jeg går til ngo kandi ngo Faderen, namwe muzaba så dere ikke lenger ser mufite meg. n'iby'amateka kuko umutware Dommen w'ab'isi er at denne aciriwe verdens iteka fyrste er dømt. ngo ndacyafite ibyo kubabwira Ennå har byinshi jeg mye å si til dere, ariko ubu ntimubasha men dere kan ikke kubyihanganira bære det nå. ngo uwo mwuka w'ukuri Men når han naza kommer, sannhetens azabayobora ånd, mu kuri skal han kose veilede dere til den fulle sannhet. kuko atazavuga For han kuri skal ikke tale ut fra seg selv, ahubwo ibyo azumva men n'ibyo si det azavuga han hører og kunngjøre. kandi azababwira ibyenda Det er kubaho det som skal komme. uwo azanyubahiriza Han skal forherlige kuko meg, azenda ku byanjye for han skal ta av det som er mitt og forsyne det for n'ibyo data dere. afite byose ni Alt det ibyanjye Faderen har er mitt. nicyo gitumye mvuga nti Derfor azenda sa ku jeg at han byanjye skal ta av anyubahiriza det som er mitt og forsyne det for dere. ibyo byose azendaho akatubwira ni Det som han skal hente av og gi til oss, det er Guds ord. kugira ngo usobanukirwe ijambo ry'Imana udafite mu For at du skal forstå dette ordet uten Den hellige ånd, så er det virkelig vanskelig. ariko ahandi hantu nongeye kumva hanyigishije Men et sted som jeg kjente virkelig lærer oss veldig, umwuka w'Imana twemeza icyaha at Den hellige ånd overtaler oss om synden, bigatuma twemera tukiha og det gjør at vi er villige til å ydmyke oss og be om tilgivelse. iyo umuntu umwuka w'Imana ataramugenderera ngo Når ikke Den acire hellige bugufi ånd har kwihana, besøkt deg og ushobora det å kukubwira ati ydmyke "Njye seg, ndabona nta kibi nkora de kuko kan umwuka si til deg atamugendereye noe, ngo og så sier du, og jeg ser ikke amaso noe galt i det jeg gjør, fordi Den hellige ånd ikke har besøkt en person til å åpne opp deres øyne så de ser. kuko igihe umuntu ari mu cyaha aba ameze Fordi når en lever i synden, så er det synden som gjør deg blind. amen Amen. ngo kandi ngo azatuyobora mu kuri kose Og han skal lede oss til den fulle sannhet. urashaka kubuza ikintu umuntu akakubwira ati reka dani njye yizi gutya no Og kukibuza en person kan si deg, å, du vet til en ting, men så sier du, nei, jeg vet det. njyewe nabonye bagikora kuva Jeg så at de babigenza gjorde det gutyo helt til nanjye jeg var før av og har sett at de icyo gjør ushaka kuza det. kumbwira ngo bihindure Hvorfor vil du prøve å få meg til å forandre ariko på det? nabinyuranye n'ijambo ry'Imana Men hvis ngo det er ukuri forskjellig fra kwacu Guds ni ord, uku. sannheten vår er dette. amen Amen. amen Amen. ni ukuvuga Det betyr, ahangaha tukiri hariya ngo abemeza icyaha nahise mbona når vi var der, det stedet der han skal overtale om synden, kwakira agakiza når vi tar imot frelsen, umuntu aragenda ijambo ry'Imana rikavuga du går og Guds ord tales og forsynes om, noen står opp, og så kommer de opp og bekjenner sine synder og sier, Herre Jesus. Men det er Den hellige ånd som har besøkt deg. numvishe ngo kube bakumva bagatega Og de hører etter, ariko bumva n'umutima ushaka men de hører med et hjerte som er villig til å ta imot, til å godta noneho det. nawe akaza Og han kommer inn og gir dem styrke til å heise seg opp, og så går de og bekjenner sine nongera synder. numva ngo n'umukristo Og så kjente jeg det som kristen. bituma iyo umufite bituma utabaho bwa buzima Når du har Den hellige ånd, så har du ikke det der livet der du er vant til alt. arakwigisha Men når han lærer deg, han viser deg, han sier dette er verdig, dette er ikke verdig. amen Amen. n'ukuri turakenera umwuka w'Imana Sannelig, vi trenger Guds hellige ntabwo ari uko ånd. turi muri ibihe Det er bya ikke Pentekoste, fordi tuba vi mu er i kirere den byose. pinsetiden alene, men vi trenger til alle tider. Som du våkner og mat og kroppen din, så trenger du Guds hellige ånd. kugira ngo nusohoka ukajya Slik at hanze når du går der ute, hari ahantu mu ijambo ry'Imana bavuga ngo nujya guca iburyo uzajya wumva ngo ijwi rikubwira muri wowe ngo wice hariya fata iriya og det er et sted som det står i Guds ord, at når du skal gå til høyre eller til venstre, så kommer Guds stemme bak deg og sier til deg, det er den veien du må ta. Det er Jesaja. ariko umuntu udafite umwuka w'Imana ntashobora kubimenya Men den som ikke har Den hellige ånd i seg, så vet ikke til dette. ndi kwitegurira ijambo nibwo nibutse ijambo ry'Imana twize samedi Når jeg gjorde klart dette ordet, så husker jeg ordet vi lærte på kuri lørdagen. baraki na baramu Når vi lærte om Bileam og Balak, ni ukuvuga twamugeranye n'uriya muntu hariya twasomye muri Romeo witi no mu Bagalatiya barabivuga abantu da vi leste om yari romerne umuntu kamere niyo yari Galaterne, hejuru noneho umwuka liksom det er kroppen som var opphøyet til en ånden var ned, liksom han matet ikke ånden nok. kuko urabona ko hari ahantu yagiye kandi Imana Fordi ajya det var et kuba sted ngo han nimuze gikk. murare Han niba kom og sa, ijambo å, kuko kom og sov hos twari meg. intege nkeya Fordi baraje på grunn av liksom det der svakheten av sine, så lot han det overnatte. ariko iyo umwuka ari mwinshi
Den hellige ånden full i ham. yari kuvuga ati ijambo ry'Imana Imana iravuga ngo Så han har sagt akaba yanahishuriwe Så har han kuko fått yavuze ngo åpenbaring. ababihishurira n'ibyenda kuba Fordi Guds ord sier til oss at han åpenbarer Akamenya ting cyane for oss abantu som vi bagiye går kuza, foran. abo Og så bantu viser han at baje disse kubera menneskene skal impamvu komme, de nawe kommer på den og kubereye. den grunnen, og du skal ikke tillate ariko det. kubera ko yari afite ubumwe ari kamere yari imuyoboye Men fordi han var ledet av Uriya den wicara menneskelige abantu bavuye ku naturen, muntu ukomeye, han hørte at de kom fra mektige mennesker, og æren kom opp. Og så tenker jeg, kanskje det er noe annet som Gud kan si. ahandi naho muri kubara 25 Og når du også ser i 4. Mosebok 25, ngo bagiye bajya kureba abanyamahanga bajya kwivanga n'abantu de så hvordan niba uko wagenda ukagendana n'abantu batazi Imana batakijije ibyo bakora ni ukuvuga nawe ukiva ibyo bakora de gjorde det de bagiye gjorde. mu byaha De twende går i nawe synd, og så ukabigendamo følger kubera de iki med, og så er umwuka du w'Imana med ntari dem. muri wo Fordi Guds hellige ånd er ikke i nongera deg. kumva ngo umwuka w'Imana Og så kjente jeg i meg at den hellige ånd gjør at du bevarer deg selv. akakwereka ibyo ukwiriye Han viser deg hva du må gjøre, og hva du må ikke gjøre. amen Amen. reka turebe no muri Yohana La oss se Johannes. 4 ni kuri wa mugore w'umusamariyakazi Vi skal se på den samaritanske kvinnen. yadusomere Yohana 4 23-24 Altså er det kapittel 14, vers 23 og 24. Yohana 4 Ja, kapittel 4, vers 23 og 24. atubwira ngo ariko igihe cyiza Men den kandi tid kommer, kirashyitse ja den er nå, niyo abasenga aho den skal tilbe Faderen ntemu no mukuru i ånd og sannhet. ngo kuko data arondera Slike tilbedere abamusenga bameze vil batyo Faderen ha. ngo imana ni mpemu Gud er ånd, ngo kandi abayisenga Det som bakwiye tilber ham, kuyisenga mu mpemu no mukuru tilber han i ånd og sannhet. Du kan lese til vers 29. ngo nyamugore aramubwira Den byen. ariko umugore yatabaye kubera ko yiyumvirije Men den kvinne ble reddet fordi hun hørte på Kristus. ni ukuvuga natwe Det betyr at umwuka vi, w'Imana for at Guds hellige ånd, iva muri ijambo ry'Imana Guds hellige ånd, det kommer fra Guds ord, det å høre det, det å gi ørene dine tid til å høre og legge hjertet ditt hanyuma på umwuka det. w'Imana arakumanukira Deretter så kommer den hellige ånd ned til deg, kubitahura og så ugatangira begynner du å kumva icyo forstå, bivuga så begynner du å skjønne hva det sier. kuko iryo jambo ni ry'Imana yazanye Fordi kugira ngo det dukize. ordet er det som Gud har gitt oss for at det skal uyu frelse mudamu oss. yaramubwiye ati Denne kuba ibyo natekerezaga Sa ntabwo og ari det byo jeg tenkte for meg, Ati var ikke munyereke Kristo ari sant. he? Kan du ikke vise meg Kristus, hvor er han? aha ngaha numvise ngo muzamenya ukuri ngo Og niko her så muzaba hørte jeg at dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette dere fri. ariko Sannheten kugira er ngo Guds mbashe ord. kumenya uku kuri ni uko umwuka Men for w'Imana at jeg bari skal muri skjønne jyewe denne sannheten, så må jeg ha Guds hellige ånd i meg for at han skal forklare det umugore for amaze meg. kubyumva Denne kvinnen, etter at hun hadde hørt yahise dette, asiga cya kibindi yari aje så kuvomera forlot hun ariruka vannkroken sin, og så løp hun. ajya kubwira abantu Og så gikk hun for å si til andre. nabo baraza ngo baze Og de kom for å se på. Hun forsynte. kuko yari yamwakiriye Fordi hun umwuka hadde tatt w'Imana den imot. yari yabanje Og kumviriza Guds Yesu hellige ånd, hun aramwakira hadde ayo først magambo ariko hørt om på aramubwira Jesus, nk'uko og natwe alle uyu de munsi ordene han twicaye sa til henne, cyangwa akkurat som vi ijambo selv, ry'Imana. vi kommer her, vi hører Iyo Guds ubishyizeho ord. umutima Når ukarya, du legger ditt Imana hjerte på det, så kommer den hellige ånd ned til deg, og så skjer det i oss det Gud har sagt til oss. kuko icyo gihe nyine ijambo uri kuryumva For akkurat da og da når du hører Imana ordet, y'ibirimo irakora Gud virker. kuri wa wundi wabyakiriye For akabyemera den som har tatt det imot og virkelig godtatt kandi det. ngo bihita bivamo no kujya gushinga intahe Og det kom ut av det, så kommer det å bringe og vise oss jo og nimuze murebe ukuntu yangiriye neza Kom og se ntabwo wongera kujya hvordan wumva wabwira så abantu frykter du bose ikke namwe det, niba du vil uzabagirire fortelle neza til mange, kom så han kan gjøre godt mot dere også. kandi hepfo ngo muri 39 ngo nuko På benshi vers mu basamariya bo muri uwo 39 så mudugudu står det mange av samaritanerne fra den byen bizera Yesu var kommet til troen på kuko Jesus bumvise på amagambo grunn av y'uwo det mugore ahamya kvinnen ati sa da hun vitnet. yambwiye ibyo Han nakoze har sagt meg byose alt det jeg har gjort.
ngo nuko abasamariya Nå bamusanze kom baramwinginga de ngo til bagumane ham og nabo ba ham bli hos asubirayo dem, kabiri og han ble der 2 dager. hepfo ngo hizera abantu Og benshi lenger nede så var det mange som kom til troen. numvise ngo na mwuka w'imana agenda no kwizera Og så kjente jeg at den hellige ånd han Ariko var nanone sammen med bikava tro. hehe? Men hvor kommer det fra? Det kommer fra å Kumva rya høre, jambo å ry'Imana. høre Guds ord. Imana Jeg ber dere, må Gud hjelpe abantu oss. bose bavuga ijambo ry'Imana Hvor enn de taler Guds ord, ibindi byose bishyire hasi legg alt annet til side, men legg ditt hjerte på det. cya kindi utegereje Det der du venter, aho nyine urahora uragihakura men når du går der, så imana får du det. iravugana nawe iyo wicaye Gud snakker til deg. uteze amatwi Når ufata du sitter imana og følger med og sier, Herre, umutima wawe tal med mitt hjerte. uko umukozi w'imana ahagaze Når ahavuga gudstjener står her og iyo preker, ubishyizeho når umutima du w'imana legger ditt hjerte på ukabya- det, så kommer ukabyakira. denne hellige ånd til å tale til deg, og du tar det imot. Og så tar du imot din Urataha mirakel. uhindutse. Du går hjem når du har forandret. wibaza ko aya mahoro Tror dere at den har ntayababwiye Jeg har sagt det Ariko ari til mu dere, men den finnes ariko uzemera her. akayakira Men den akayafata som er akavuga ati villig til njyewe å ta det ndayafashe aya imot og mahoro sier jeg tar ugafata icyemezo uti nta kintu og så kizongera tar du kubuza beslutning om amahoro at kuko yesu ingenting yari skal ta yansigiye min fred, fordi Jesus har tildelt det til meg. ati kuko muzagera mu isi muzaca Fordi umwaro dere mwise skal ko komme muhumure i narayibeshye verden ntabwo og muri møte mwakira livet amahoro som en yawe vær til ro, fordi jeg har seiret over den, ta imot min fred. ariko decision ya buri muntu Men det er hver enkelt et svar. we yarabiduhaye Han har gitt det til oss, det er til stede, men det er opp til meg å ta det imot. amen Amen. reka turebe no muri kandi twabonye yuko uri mu mpemu uri mu mwuka w'imana Og vi så at når du har den hellige ånd i deg, ujya kuvuga ibyiza yesu yamukoreye så går du og vitner om det gode kuko som mu Jesus har kubibwira gjort for abandi deg. nabo Fordi når barabyumva du bakamenya vitner ati natwe for andre, så twatabaza hører de, å, vi kan bli yo også muze reddet. tugende kumureba Velkommen, så vi kan gå og umudugudu se wabo på abantu ham. baraje Og ngo alle hele baramwinjiga byen kommer, de bønnfaller, blir hos oss. ntibaza nibaza ni icyo utega amatwi Og jeg spør deg og spør meg selv, hva er det ni du icyo pleier ufata å mu høre mwanya etter? wawe Hva wicaye er det du pleier å ta i din ibyo tid, i numviriza prat, i ting du hører på? ibindi byose biragenda bikajya Alt det der, det kommer og går til det hari stedet. nabyo binahindukira bikatubwima ya mahoro Og yesu til og med er det de som snur om og tar fra oss den veien Jesus har gitt oss. bigacangana Og mange ting de kommer og du ijwi blir ry'imana forvirret. nuko imana ryavuga Og Gud selv, og når du taler, så kan du ikke lenger høre det. Fordi du har ikke bevart, du har hørt på mye, du har sett ugasanga på ahubwo mye. biriya warebye cyangwa Og ibyo så wumvise ser du nibyo det du ugiye har hørt på, gushyira det mu du har mutima sett på. kuzizera Det er det du legger ijambo hjerter i ry'Imana rivuga. mer og tro på det mer enn det Guds ord sier til deg. reka tube n'umubaro byakozwe n'intumwa Vi skal også se i Apostlenes gjerninger kapittel makumyabiri na karindwi mirongo itatu na vers rimwe 27 til 31. dusome Du kan lese for oss. umunani by'akapitali makumyabiri na karindwi mirongo itatu na rimwe Og så er det kapittel 8, vers 27 til 31. byakozwe n'intumwa umunani Apostlenes gjerninger kapittel 8. Leser vi Jesu navn. aratubwira ngo ava hasi aragenda Philip yosa i stand og waza det var sted. umuetiyopiya Der kom en etiopisk ubona hofmann, y'ububasha bwinshi yakorera som har vært kanidaki i Jerusalem for umugabekazi Gud. w'abanyetiyopiya Han var en høy embedsmann som hadde Niyo tilsynsgaver yezezwa hos den itunga ry'iwe ryose etiopiske dronningen ngo yari Kanake. yagiye i yerusalemu Nå var han på vei hjem og satt i sin vogn. ngo yahindukiye yicaye mu mukogote wiwe Han satt i sin vogn akwegwa n'amafarasi asoma muri Yesaya yagurishwa n'Imana Han leste i Jesaja. mpemu abarira Filipo Og Guds hellige sa til Philip, ati niwegere uriya mukogote gå bort til vognen ugendane nawe og hold deg tett opp til den. Filipo yirukirayo Philip sprang bort. yumva asoma muri Og Yesaya da yagurishwa hørte han n'Imana at han leste profeten Jesaja. aramubaza Spurte ati han, dusoma forstår du babitahuye det du leser? nawe ati nobishobora nte Skal jeg kunne forstå ntabonye ubinongoramo når ingen forklarer det for meg? yinginga Filipo ngo Så ba han Philip yicara komme opp i vognen og sette seg amen ved siden av ham.
Sie välsigne dig. twabonye ko ijambo ry'Imana ushobora kurisoma Vi sa att du kan läsa Guds ord. batubwiye ngo yari umugabekazi yari umudamu w'umwami Han var en hög ämbetsman. arahaguruka noneho ngo aragenda Och han reste. ariko urumva yari umuntu wo hejuru nawe Han hade hög status. ariko ngo yari arimo avuye no gusenga Han kom till och med från bön. ngo arimo arasoma ijambo ry'Imana Och han läste Guds ord. ngo yarasomaga igitabo cy'umuhanuzi Läste profeten Jesaja. ariko kuko twabyumvise ngo umwuka Men så areba hörde byose vi att den aramubona abona yuko ibyo ser arimo allt. arasoma Han ntabwo såg att abyumva det han läser, det förstår han inte. birashobora kuba ugafata ijambo ry'Imana Det kan vara att du läser Guds ariko ord. ukabona ntabwo uri gutahura Men så känner du ingenting. uri Du gusobanukirwa ibyo ari förstår inte vad det är för något. ariko wumve ariko Imana ikorana Men n'umutima vet att Gud virker sann i yabonye ko hjärtat. nubwo atabyumva Han ariko såg afite att umutima selv om han wo inte gushaka förstod, men kumenya likaväl så hade ett hjärta som har lust att aha veta. bitandukanye nawe wundi ushobora kumva ariko yumva Forskjellig gusa ariko fra atari den andre umutima wo som bare gushaka hører, men ikke som har et hjerte som er villig for å forstå. ngo noneho ngo atuma Filipo ati genda Så umwegere sendte han umubaze ånden, gå bort og spør han. ese se urimo urasoma urabyumva Og det du leser, forstår du det? kuri 31 ngo nabibasha ntabonye Hvordan kan jeg kunne ubisobanurira forstå, sa han. Når ingen forklarer det for meg. Så bønnfalte Imana han da. itugeneza kugira ngo twinginge Og kugira ngo Gud gjør vårt tubone mot så vi umwuka kan w'Imana be og be om at vi skal få den hellige ese ånden. ujya ugira ukwinginga muri wowe iyo Pleier wumva du ijambo å ry'Imana ryigishije bønnfalle og ukumva gi ntabwo deg wowe der du hører erega noe fra birashoboka Guds lær? barashobora kwigisha ariko ukumva De ntabwo kan watahuye hariya undervise et ord, men så har du ikke forstått helt noe. Imana kubera yabonye uko kwinjira Men fordi Gud ser hvordan den man bønnfalte, niyo mpamvu yamwoherereje Filipo kugira ngo det er amusobanurire. derfor han sendte Philip for å forklare det for han. urumva yabonye yuko Han så ntabwo at yaryumvishe gusa kugira ngo aryumve han har ikke bare hørt ordet for å høre. kuryumva ariko ntabwo yabashije Han har kuryumva lyst til å forstå, men forstår det ikke. urabona kubwa wa mutima På grunn av det der ydmyket hjertet som vi startet we med, ngiye kumwigira ati han gikk og bønnfalte og sa, kan du ikke hjelpe meg å forstå, forklare for meg. bari banaziranye bari De kjente ikke hverandre, de ariko møtte kuko yumvishe hverandre mu der og bwigisha da. bw'Imana Men fordi han sa at Guds ord, snakk om Guds ord, så sa han, sitt ved min side og forklar meg, det der er enhet. kumva kandi urabona ko yari arimo arasoma ijambo rikomeye Og han ni leste igihe et ngo vektig Yesu ord. ngo yajyanywe nk'intama bajyana mu ibagiro Det er når Jesus blir tatt som en sønn kandi som nk'uko umwana skulle w'intama slaktes, ucecekerera yirukiye mu rugo lammet som tier når ngo det niko klippes. atabumbuye ubwo Åpnet han niko ikke sin atabumbuye munn. akanwa ke ngo hepfo urabona yuko Når du ngo leser lenger ned da, kuri 34 ngo iyo muri vers baza Filipo 34, og hari mannen harimo sa kwinginga til kwinshi Philip, muri we ngo ndakwinginga si meg, mbwira aya magambo umuhanuzi yavuze hvem er yavuze det kuri iyi profeten taler om her? ukuri dushimira Imana n'ubuntu Takk Gud når du leser Guds ariko ord, forstår ntugarukize det. Men ikke bli værende i det bev, den hellige ånd fortsatt å forklare for meg. Om du ikke forstår noe, bønnfall. Bønnfall den hellige ånd. Kom nær Guds tjener. Hun bare, du har lært oss det stedet. Det ordet sier du hele tiden, men virkelig har ikke forstått hva det er for noe. Jeg forstår det virkelig ikke. ndashaka kumenya Jeg vil forstå. ni ukuvuga iyo hageze mu kwinginga Når det hakajyamo kommer gushaka bønnfallet habaho og no kumenya viljen, så kommer den urumva niyo wabaye wa forståelsen. muntu watereye iyo Han vil ikke være den personen som bare kaster det bort og bare, å, det der er for de andre, det gjelder ikke meg. Men hans redning var her, akkurat som vår redning ligger her. urumva ukuntu satani ni mubi Hører dere hvor ond djevelen er? nintatahura nudatahura ijambo Når du ry'Imana ikke forstår, når jeg ikke forstår Guds niwe Imana ord, yabitse byose nibyo det er der Gud har ibyo skjult dukeneye alt det som vi trenger, det er ariko we her. ngo yaje kwiba gusambura no Men han kom for å stjele, for å ødelegge, for å drepe. nutabitahura Om vi ikke forstår we det, aba byungukiyemo kuko han ntibumenye får det er det som han vinner i, fordi der vet du ikke retten din, der vet du ikke det du trenger å ati vite. naje kubohora imboshye Jeg har kommet for å sette fri de som er umuntu agakomeza guseka fanget. Yesu yaraje Og så fortsetter du å bli fanget når du blir når Jesus umuntu er akabaho nta mahoro kandi fordi du Yesu ikke yari forstår yasize ordet. Du lever uten fred. Og så har han sagt at han ikke gir slik ariko verden kuko gir. hepfo ngo bahise ngo hepfo ahita amusaba ngo bakigenda mu nzira bageze ku mazi urumva umutima wari muri uwo mudamu ese ntabwo atari kuvuga no kubatizwa kubera iki ntaba ni umugabo uno urakoze muri ni umugabo
amagambo aryakomeye noneho abonye n'amazi kubera umutima Fordi han så vannet og det hjertet som lå i han. ni ukuvuga yamenye yesu ahita amenya yuko Han kom til Jesus og skjønte at man må gå gjennom dåpen for abimenyeraho kubera iki kubera umutima yari afite kubera ukuntu yari yiteze det hjertet han hadde forventningsfull han var. Skjønner dere betydningen av den hellige ånd? yesu yaramudusigiye kugira ngo muri Jesus har gitt han til oss for at vi skal gå gjennom oss. Ja, de tingene vi går gjennom og ikke forstår, så kommer han til å forklare for oss. Må ingen gå og si, å, dette skjønner jeg ikke. Han skal komme tilbake og hente sin Gud. Han skal ikke komme og lære oss og si, å, det var det du ikke forstod. Men han skal bare komme og hente, fordi han etterlatt oss en talsmann som skal hjelpe oss frem til den dagen. amen ahangaha ndimo ndahasoma Her når jeg leste det, så sa Gud, erega dushoboze tugirire neza ijambo Gud ry'Imana må rimwe slå riravuga godt mot turitaho oss. Når Guds ord tales, må vi forstå det. reka twiruke mu bakorosayi Vi skal nå løpe til Kolossene. naho nyine yenda kuvuga nk'ibi Det snakker fortsatt om det samme. ukuntu ijambo ry'ijambo abakorosayi rimwe Kolossene gatatu kuri cumi na gatatu reka nsome kugira ngo twihute twahabonye muri bibiliya y'ikinyarwanda ni 202 ni abakorosayi rimwe Kolossene ni paji 202 ariko no kujya gusoma kugira ngo umuntu anabashe kubimenya kuko David mubashe David ubutunzi leser bwose for at bw'Imana ngo alle yabonetse aha buri muri rikdommen Yesu til Gud har Kristo Yesu Kristo bevart nawe her, og det er irimo Jesus aha Kristus, ngaha og Jesus Kristus, det kandi er twumvishe ko her. twese yatwemereye Og vi hørte om han hadde w'Imana cyangwa lovet nk'uko Imana den twese hellige ånd adusobanurira til oss alle for at kuko yararebaga ati hjelpe oss å bazategereza forstå. ku wa gatandatu Fordi gusa han cyangwa så icyumweru bagiye bare, kwiga skal de kugira ngo vente til babasome søndag eller lørdag kandi for mu at de minsi skal gå og ya lære? buri munsi Og ukeneye når kugira ngo hver usome iryo dag jambo du trenger ry'Imana å lese det ordet, Guds ord. Amen. ngo ndasoma guhera ku murongo wa gatatu ngo pawulo ashimira Imana kwizera n'urukundo rw'abakorosayi abakorosayi rimwe ndahera kuri Kolossene gatatu kapittel 1 vers ngo 3. dushima Imana se w'umwami wacu Yesu Vi Kristo takker til Gud, vår Herre kuko Jesus Kristi tubasaba Far, iteka når ryose vi ber for dere. kuko twumvishe ibyo For kwizera vi har hørt kwanyu om deres tro mwizeye Kristo på Kristus Jesus, n'urukundo mukunda abera og om bose den kjærligheten dere har til alle kugira de ngo mwene hellige. babane nawe harimo no gukunda For at den hellige ånd skal være i deg, så må du også elske dine søsken. For urumva Gud ko er byari byo kujya kjærlighet. kuba wenyine Bare skjønne det er å være for deg selv, det er ikke der. Men du må ukanabakunda være ntiwakunda sammen abantu med mutabaye dem. hamwe ngo Du kan babone ikke elske folk som du ikke er med. ngo kubw'ibyiringiro by'ibyo mwabikiwe mu ijuru byo mwumvise Jesus kera skal frem og ni ijambo håpe. Det dere ry'ukuri håper ubutumwa på, bwiza ligger ferdig for dere i himmelen. bwabagezeho namwe Men alt nå har dere fått høre om nk'uko det bwageze no mu isi gjennom yose sannhetens ord, natwe uyu munsi reba turimo turabwumva som har kommet til dere Ngo for ikke bukera dere imbuto. bare evangeliet, bugakura frukt og utbrer seg. ngo nk'uko no muri mwe bwazeze Og det har det også gjort ubwo ni hos ubutumwa dere. bwiza barimo Det er baravuga evangeliet det er snakk om. ngo bwazeze uhereye wa munsi Hos dere helt mwumviyemo fra den dagen dere fikk høre det. urumva ko tuje kumva biraza Fortsatt det å høre. umuntu ashobora kwitega mu mwuka w'Imana Du kan ikke vente den hellige ånden. utaba mu ijambo ry'Imana Hvis utaza ikke du kumva bor i icyo Guds Imana ord, ivuga. hvis ikke du tar deg tid til å høre hva Gud sier, ngo mukamenya ubuntu og bw'Imana lærte nyakuri Guds sanne nåde å kjenne. nk'uko mwigishijwe Det var dette dere na fikk Epafura lære umugaragu av mugenzi vår wacu kjære dukunda medbror Epafras, wababereye umukozi han som ukiranuka er wa en trofast Kristo Kristi tjener wo i kubagaburira vårt ibye sted. kandi watubwiye Han har iby'urukundo også rwanyu fortalt oss om den muheshwa n'umwuka kjærlighet ånd har gitt dere. urumva udafite ni ukuvuga dushaka kugira umwuka w'Imana ngo ubure kugira urukundo Du kan ikke ha Guds hellige ånd, men så elsker du ikke andre og elsker andre urumva urukundo muheshwa n'umwuka urumva ko dukeneye Den kugira umwuka ånden kuko som har umwuka gitt niwo dere uduha kjærlighet, vi ibyo byose trenger dukeneye ånden som gir oss alt det som vi trenger. ngo nicyo gituma tudasiba kubasabira uhereye Helt fra den dag vi fikk høre om dette, har vi ikke holdt twifuza opp med å be for dere. ubwenge Vår bwose bønn er at dere bw'umwuka må bli fylt av kunnskap om Guds vilje no kumenya og kose all den visdom og innsikt som ånden gir. Visdom. mu migani niho bakunda kuvuga ngo Ordspråkene, det er der de snakker om visdom. Visdommen dere skal ta imot visdom. Visdom er den hellige ånd, det er Guds ord.
niho havamo discernment. Der du kan skille, du kan få den ånden å skille mellom. Fordi den hellige ånd du har, så kan du skille mellom ulike ånder, og så vet du at dette kan jeg gjøre, og dette kan ikke jeg gjøre. Men det kommer fra visdommen som du får fra ånden. Og han gir deg innsikt, og så får du innsikt i det som er Guds vilje. Vi kan ikke ha innsikt i det Gud vil hvis ikke vi har den hellige ånd. Amen. Hører dere at det er noe som vi trenger hver dag å gå med han og være med han? Ikke bare det og de sang her, men hvor er du er? Han har sagt at han skal være med dere til evig tid. Da kan dere leve et liv som er Herren verd, og som fullt er etter hans gode vilje. Da barer dere frukt i all god gjerning, og vokser i kjennskap til Gud. Vi har innsikt i det og er Gud, og så vokser vi i kjennskap til Gud på grunn av den hellige ånd. Hører dere at pinsa er noe som er veldig viktig, det er det kristne livet. Amen. Reka tubikure muri turi kuko satana ashaka gutura ururimi ngo yavuze urundi rurimi. La oss ta det fra det med djevelen med tungetale. Gud kan gi deg tungetale, men han vil også at ditt hverdagsliv skal forandre seg. Fordi om du lever et omvendt liv, så trenger du den hellige ånd. Det er han som hjelper deg med det. Det er det som kan skille oss fra andre kristne. Det kan være kristne av kroppen som bare følger kroppen og gjør det den vil, men denne ånden følger det som Gud ånden vil. Vers 11. Dere skal styrkes og få kraft. Den hellige ånd gir oss kraft. Vi styrkes og får kraft av den kraft som han i sin herlighet eier. Så dere alltid er utholden og tålmodige. Og med glede skal dere du er ikke bare tålmodig, men du må være tålmodig med glede. Du går gjennom vanskeligheter, men du har glede på grunn av Guds hellige ånd. Skjønner dere at vi trenger ham? Amen. Bare treng tålmodighet, men så må du ha glede også. Uten Gud tror du det er mulig for mennesker. Skal dere takke Faderen som satte dere i stand til å få del i den arven de hellige får i lyset? For han har fridd oss ut av mørkets makt og satt oss over i sin elskede sønns rike. Reka turebe no mu Bakorino nababwiye ngo ibyanditswe byinshi bimwe murabyandika muzajye mwisubiraho. Det er mange vers, men jeg vil at dere kan også skrive det og lese det der du bønnfaller Gud og sier Gud, jeg vil forstå dette, for vi vil alle komme til himmelen. Korinterne. Nei, Abikorino ba mbere. Første Korinterne. Rimwe. Nei, Abikorino ba mbere kabiri. Første Korinterne 10:15. Vers 10-15. Ndasoma mu izina rya Yesu. Jesu navn. Nabonye ngo Abikorino ba mbere kabiri 10:15. Ngo ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenya iby'undi atekereza kereka umwuka wawo undi umurimo ngo ni iby'Imana. Ni iby'Imana niko biri. Slik vet jeg heller ingen annen ntawabimenya keretse umwuka enn wayo. Guds ånd hva som bor i Gud. Iri jambo ry'Imana Guds ord uten den hellige ånd ntabwo dushobora kubitahura. så kan vi Ngo ikke ariko forstå twebweho det. ntitwahawe Men umwuka w'isi hvem vet hva som bor i et menneske? ahubwo twahawe uwo mwuka Nei, vi har ikke fått verdens ånd, men den ånd som er fra Gud. umwuka uva ku Vi har Mana fått en ånd som Akaza kommer fra akadusobanura, Gud, som akaza kommer og akabana forklarer for oss, som kommer og iminsi bor med yose oss icyo waca alle mutasa tider. Uansett hva du går igjennom, han sier til deg, vi er sammen. kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye ubuntu.
For at forstå hva Gud i sin ånd ariko ntitubivugisha amagambo om dette akomoka mu taler bwenge vi bw'abantu ikke med ord som fra menneskets visdom har lært ahubwo oss, tubivugisha akomoka ku men med mwuka ord vi har lært av ånden. dusobanuza iby'umwuka For det iby'umwuka som bindi hører ånden til, tolker vi med ord iri som jambo hører ånden til. ry'imana ni iby'umwuka Guds ord, det er ntabwo ånden. abakozi b'imana baza kurivuga kugira ngo Guds tjener kommer ikke og taler det fordi ahubwo ni umwuka kugira ngo umuntu wakire det er ukire ånden for at dere skal ta imot. Man kuri skal ta cumi na imot og kane bli ngo ariko frelst. umuntu wa kamere ntiyemera Men iby'umwuka slik et w'imana menneske er i seg selv, tar det ikke imot kuko det som ari hører ubupfu Guds kuri we ånd til. For ham er det uforstand, akaba atabasha og han kan kubimenya ikke fatte det. kuko bisobanurwa mu Det kan buryo bare bw'umwuka bedømmes på en åndelig. ariko umuntu w'umwuka arondora byose Men åndens menneske kan dømme om alle ting. nyamara Men ubwe selv ntawe umurondora kan han ikke bedømmes av noen annen. ntabwo dukiri umwuka w'imana Hører dere at vi ser dere at kuri vi trenger dukiri Guds umwuka hellige ånd? w'imana igihe cyose Vi trenger Guds hellige ånd hele tiden i Guds ord. reka tujye mu baroma 15 tugiye kurangiza La oss gå til Romerne kapittel 15. batera intege dusome ijambo ry'imana Da styrker dere, la oss lese Guds ord. Du skal til at den hellige ånd skal bare lese det går mye ni rikdommer byiza her. pe ariko ijambo ry'imana risome ubuzima bwawe Bøker burahindura er fine, men hvis du Amen. leser Guds ord, så kommer det til å forvandle ditt liv. abaroma 15 Romerne kapittel 15. umurongo wa 13 ngo vers 13. imana ndasoma mu izina rya yesu imana nyir'ibyiringiro ibuzuza Og umunezero så håpets wose Gud fyller dere med all glede n'amahoro biheshwa og no fred i kwizera troen, kugira ngo så murushe dere kan bli rike kwiringira og mubiheshejwe n'imbaraga ved z'umwuka den hellige ånds kraft. imana tugereze ntazajye umuntu Gud uvuga isura cyangwa hjelper oss, hjelp i sinnet. imana nyir'ibyiringiro ibuzuza Måtte umunezero wose håpets n'amahoro Gud fylle dere med all glede og fred. amen Amen. ni ukuri tugomba guhora duseka Sånn at vi må smile hele tiden. amen ni ukuri Amen. mami nibyo Er det ikke sant, mami? warahuye na yesu ugomba guhora Når useka du iyo har møtt wijimye Jesus, så kuko må ngo du ni smile. umwami w'urumuri Fordi han er lysets w'umucyo konge, han er lysets konge. umukurikira ntazagenda mu mwijima Den som følger han agenda går i kumurikira ubwo se mørket, wagenda men han lyser kwijima foran gute kandi dem. turi kumwe na Hvordan yesu kan du amen være mørk når vi er med ngo imana Jesus? da? nyir'ibyiringiro byose Måtte nyir'ibyiringiro håpets ibuzuza Gud umunezero fylle wose dere med yagabanyije all ngo avuge mu glede. munezero For han sa ikke litt glede, men han sa all glede. ukuntu abantu twakijwe turi Skjønner Umuntu dere wakiriye hvordan vi Kristo som har frelst, akakira vi neza som har ukaguma. tatt imot Jesus, ni og ukuri har han kristo araryoshye Kristus er amen veldig god. murabona impamvu muri zaburi ya 51 Ser dere hvorfor i Salmene 51 dawidi Da David- yari yacumuye aravuga ati ntumure umwuka han hadde syndet, han sa ta ikke vekk din ånd fra kuko meg. iyo ucumuye ku mana Fordi iyo når ukoze du icyaha synder umwuka mot Gud, w'imana når du aba gjør akuretse. synder, og den hellige ånd går vekk fra deg. ati kandi unsubize kunezezwa Og n'agakiza du må gå tilbake til å glede seg din frelse. umunezero Har w'agakiza du fortsatt gleden av frelsen? kuko mu gakiza harimo umunezero Fordi i frelsen så ligger det igitwara glede. umunezero kuri iki Det som tar vekk gleden din, det er den synden. Fordi han sa vi skal fylles av glede fra halleluja Gud. Amen. amen amen ni ukuri yesu ni mwiza Jesus, amen amen. ni ukuri abantu bose ntibakire yesu muri yesu harimo Alle byose tar imot Jesus. ntabwo tugenda kugura amahoro ntabwo tugenda Vi kugura kan ikke umunezero kjøpe fred, vi ntabwo kan ikke tugenda kjøpe ijambo ry'imana glede. rigura Guds ord, urarimenya kandi ku du buntu vet det, du kjenner det kandi yabitangiye ubuntu kugira ngo Og atagira han umuntu ga det gratis amafaranga ntayo for at ingen skal si i dag har ikke penger og skal ikke gå. ariko kandi byose abidushyira imbere kwa kakubwira ngo Og alt dette har han gitt oss, men han sier at det er gratis. Men fordi du ser at det er gratis, så sier uribuka han tutarabimenya det ukabira ukavuga før når du ikke visste det, så kan du tenke hva det er folkene holder på med. Men de som har tatt Jesus, det er de som lever godt. Det er et menneske som sitter der og sover. Andre du sover, og du tar på en for at det skal vekke deg opp. Amen. iminsi yose upfa kugira ngo Hver eneste dag du går i senga, og Jesus gjør det du sovner. simbuhaye amahoro mu Fordi han sa, jeg gir ikke nubwo befrielse. haba ari ibitagenda yesu Uansett arasigara om ting yiyokipa ikke ibyo går bra, så wiryamye kommer Jesus og ejo tar vare på de uzabyuka tingene når du sover. I morgen så
ijambo ry'Imana murashobora kuryama urira ukabyuka unezerewe Andre steder på Guds hus du kan sove med sorg, men så kan du våkne med det han forandrer det. Jesus, halleluja. Halleluja. La oss forkynne om Jesus. La oss forkynne om Jesus, så de andre kan komme og se hva han har gjort. Jesus som gir glede fra og med begynnelsen av året til slutten av året. Og i året så er det mange ting som foregår. Men når du har Jesus og hans hellige ånd, hans glede og fred blir bare med deg. Vi skal se Thessalonikerne 5. Halleluja. Viremera muri Yesu viremera. Viremera muri Yesu viremera. Mahoro wabuze muri Yesu araboneka. Viremera muri Yesu viremera. Viremera. Viremera muri Yesu viremera. Viremera muri Yesu viremera. Halleluja. Amahoro ni ikintu gikomeye. Fred er noe veldig viktig. Men Jesus gir det til oss helt gratis. Halleluja. Halleluja. Thessalonikerne. Det er så bivuga. Jo, Det halleluja. er Jesus som han sier det. Halleluja. Halleluja. Dufatwa n'amasa. Det er bare tiden som har problemet. Gatanu. Abambere. Første Thessalonikerne kapittel 5. Ndabatera. Ndabinginze mwinjire mu ijambo musomere. Jeg ber dere gå i ordet og les. Uzi kugera ukavuga ngo Yesu nibi birimo. Du går og tenker Jesus, er dette også der? Nibi birahari. Er dette også der? Gatanu. Cumi na gatandatu makumyabiri na kane. Ntabwo ari amagambo yari avuga ni amagambo ya Yesu ni ijambo ry'Imana. Abatesalonike 1:5-10 ngo mwishime iteka. Murumva impamvu dukeneye gushaka umwuka w'Imana ngo twishime iteka, musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari iby'Imana ibashaka muri Kristo Yesu. Imana ishaka ko duhora tunezerewe. Gud vill att vi ska alltid Ntabwo Imana glädjas. ishaka ko tubona dufunze Gud isura. vill inte se att vi har Uzi ko mörkt i burya umuntu uhora ansiktet. akayasaza vuba. Bara tänk er, den person som är alltid sint, det blir gammal fort. Ariko rero nanone Men ushobora kugira uwo munezero udafitemo agakiza. du kan inte ha den glädjen utan frälsen. Kandi hari ahantu ijambo ry'Imana rivuga nanone Ett annat sted så står det i Guds ord att ett glad hjärta det är unezero mu medicin. mutima n'ibindi bigenda Fordi neza. när du har glad i ditt hjärta så går allt annat bra. Men när det inte går bra i ditt hjärta, men när du när Jesus kommer in och tar bosatt med sin ånd så är detta möjligt. Ni uhora wishimye iteka, Du gläder dig hela akagusaba tiden. ngo uri umusenga Han udasiba, säger att du ska be stadigt, oavsett vad som sker. akakubwira ngo shima, Gud under alla förhåll. ngo ntimukazimye umwuka Slok w'Imana, icke ånden. ngo kandi ntimugahinyure Förakt ibihanuro, icke profetord. ngo ahubwo Men mugerageze pröv byose allt mugundire och håll ibyiza, fast på det goda. mwirinde igisa Och n'ikibi håll cyose. dere bort från ondskap av alla slag. Detta gäller de som vill behålla det hjärtat i Irinde ånden. kumuziga. Bevara dig själv från att Nakubwira skicka ånden. umwumvire. När han talar till dig, var lydig. ngo kandi ntuhinyure ijambo ry'Imana. None se Och du uramuhinyura kan kandi förakta ijambo ry'Imana ni umwuka w'Imana. profetord, Guds ord, det är det som None är hinyura se urumva ngo När du föraktar ntimuhinyure det ordet, ibihanurwa, förakta icke profetord. ahubwo mugerageze byose Men mugundire pröv ibyiza. allt och håll fast på Ni det ukuvuga goda. niba hari aho nageze Visst idashobora jag kommer på ett gusanga sted namurakaje så kan det vara att göra att denna lag är i vrede på grund av det ting som man håller kandi igen ngo på. mugerageze byose mugundire ibyiza, Pröv allt och håll på det, fast på det mwirinde goda. igisa n'ikibi cyose. Håll Impamvu dere dukeneye bort från ubufasha. ondskap av alla slag. Det är Ni därför gute vi kan ta ansvar. washobora kwirinda igisa n'ikibi cyose udafite Hvordan ubufasha kan du hålla dig bort från all ondskap av alla slag? ngo Imana y'amahoro Må han, fredens ibeze Gud, rwose helge dere helt kandi mwebwe och ubwanyu må deres ånd, n'umwuka wanyu själ n'ubugingo och n'umubiri, legeme byose bli birarinzwe. bevart uskadd
ngo bitazabaho Så umugayo dere kan være uklandelige ubw'umwami wacu når Yesu vår Kristo Herre azaza. Jesus Kristus kommer. ibahamagara Han niyo som kaller kwizerwa dere er no trofast, kubikora han bizabikora skal gjøre amen det. haleluya Halleluja. kuzimya umwuka w'imana La oss ikke slukke Den hellige ånd i oss. La oss ikke gjøre at han er vrede. kugira ngo Fordi tugende han er en hjelp vi har fått for å vandre natwe med iyo uri kumwe ham. n'umuntu ukaba uri kugendana Og nawe når du er iyo sammen umubwiye med ntibikumvira noen, akabona bya og du bintu sier utarivaho 1, 2, 3 de samme tingene, bose atabyumvisha du kan bare tenke hvordan hadde ikke en person ugasanga nawe skjønt det? usa n'ubabaye Så er det som om du skal bli lei deg turabyibuka for ijambo det. ry'imana Vi twizisanze husker atari Guds iyi ngiyi ord som vi yashize lærte lørdagen før forrige. ukuntu pawulo yari kumwe n'aba bantu muri bwa Hvordan bwato Paulus var sammen med disse kuko menneskene pawulo i yari afite båten. umwuka w'imana Paulus fordi han hadde Guds hellige nubwo bari ånd. bari muri ya mazi Selv om de var i det harimo vannet, imiraba hari og det var bølger der, arababwira ariko banga han kumwumvira sa ta ifra til dem, men de ville ikke høre på bajya ham. kumvira wa wundi ngo wari utwaye De ubwato var halvår lydige mot den bigera som n'ahantu styrte ibintu byabo båten. bari bafite Helt til det barabijugunya punktet der de måtte kaste sine egne ting som de eide. ariko kuko ari imana y'urukundo Men fordi han er en Gud av kjærlighet, irabarinda ku bwa pawulo han bevarte dem fordi Paulus var sammen med dem. ariko iyo baba bumviye pawulo Men hadde de vært lydige mot Paulus, ntabwo bari kuba bagiye så hadde de ikke trengt å gå. De hadde gått, og alt kandi hadde vært n'ibintu byabo greit. ntibabitakaza Og de sine ting, så hadde de ikke trengt å kaste kugira det. ngo ubane n'uwo mwuka w'imana For at du skal bo sammen med Den hellige ånd, så må du være lydig. amen Amen. tugiye kurangiriza kuri Vi skal avslutte. ariko numva nasubinya cyane ku murongo wa 25 Men jeg vil igjen understreke vers 23. iyo ufite uwo mwuka w'imana ngo imana y'amahoro ibeze rwose Må Han, fredens Gud, hellig dere kandi helt mwebwe ubwanyu igjennom, n'umwuka og må wawe deres ånd, urumva ko noneho ubu twageze ahantu umuntu wese aramukeneye der vi sier, der vi har kommet til et sted der enkelte, hver ngo enkelt n'ubugingo trenger ånd, bwanyu n'umubiri wose sjel og legeme, byose birarindwe bli bevart uskadd, bitazabaho umugayo ubw'umwami så dere skal være wacu uskadelige når vår Herre Jesus Kristus kommer. bibahamagara niyo Han som kwizerwa kaller dere no trofast, kubikora og izabikora han skal gjøre tugiye det. kurangiriza mu Galatiya Vi gatanu skal avslutte i Galaterne kapittel 5. amen turimo turajya mu Galatiya gatanu Når vi går til kugira ngo Galaterne ugire umwuka kapittel 5, w'imana For at ni du ukuba skal mu ha ijambo Guds hellige ry'imana ånd, ni ugusenga så må imana du bo i Guds ni ord, du ukubaho må be ubuzima til Gud, bwiza du må leve et rengjort liv. amen Amen. amen kugira ngo gatanu ni harehare Galant. ngo imirimo ya kamere n'imbuto z'umwuka turahasoma umukozi w'imana ahita azadusenge niho dukurotiriye Ja, vi skal lese det, så skal bagiye vi kutwereka imirimo avslutte. ya kamere Vi skal n'imbuto se z'umwuka ånden og menneskenaturen. ngo ndavuga nti tuva ku cumi na gatandatu Vers 16. Galatiya gatanu turavuga ku Kapittel cumi na 5, vers gatandatu 16. ngo ndavuga nti muyoborwe Jeg sier n'umwuka dere lev et liv i ånden, kuko aribwo mutazakora da ibyo føler kamere dere ikke irarikira begjæret i vår syndige natur. kuko kamere irarikira ibyo For vår umwuka onde yanga natur står med sitt begjær kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga og ånden står imot vår kuko onde ibyo natur. bihabanye De to ligger i nicyo strid, gituma ibyo mushaka slik gukora at dere atari ibyo ikke er i mukora stand til å gjøre det dere vil. ariko niba muyoborwa Blir dere n'umwuka drevet av ånden, ntimuba da er mugitwarwa dere ikke n'amategeko lenger ikke under loven. dore imirimo ya kamere Det er iragaragara klart hva det er som kommer fra vår onde natur. ni ugusambana Hor, no gukora ibiteye isoni umoral, n'iby'isoni nke utskjellelse, no gusengera igishushanyo avgudsdyrkelse no kuroga og trolldom, no kwangana no fiendskap, gutongana strid, n'ishyari rivalisering, n'umujinya n'amahane sinne, no kwitandukanya selvhevelse, stridhet. muribuka ko twavuze ngo umuntu akumva ngo nta kibazo ariko urumva Vi nta hørte muntu du kan si å det går bra, men uten ånden så er det derfor det ni skjer. ukwitandukanya no kwirema ibice Partier, no kugomanwa no gusinda misunnelse, full, n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa og bityo mer av samme slag. ndababwira hakiri Som jeg kare har sagt nk'uko før, nababwiye kera yuko De abakora som gjør ibisa slikt, bityo skal ikke arve Guds rike. batazaragwa ubwami bw'imana uraha Du twumvishe er ngo her, dukeneye vi umwuka w'imana hørte, kugira vi ngo dusangire trenger Den hellige ånd for at vi skal kunne nå ubwami fram bw'imana
och kunna nå fram till ngo ariko rero imbuto z'umwuka men åndens frukt ni urukundo är ni kärlighet, ibyishimo glädje, ni amahoro fred, ni ukwihangana överhet, no kugira neza vänlighet, n'ingeso nziza godhet, no gukiranuka trofasthet, no kugwa neza tålsamhet no och kwirinda ibimeze självbehärskelse. bityo nta mategeko Slike abihana ting rammes ikke av abakristo loven. yesu Der som babambanye hører kamere Kristus til, niruba nirari har ibyaha korsfestet sin onde natur med Niba dens tureshwa lidenskaper og n'umwuka. lyster. Har vi fått liv ved ånden, tujye tuyoborwa no så la oss også leve ved ånden. La oss ikke være drevet av ærgjerrighet, og så vi egger hverandre og blir misunnelige. Må Gud velsigne dere. Han har vist oss yatubwiye ngo ubuzima bukeneye umwuka w'imana kugira ngo Han har tuzagere vist ku oss ngingo at vi buhoraho. trenger Den hellige ånd for at vi skal nå frem til Imana det yagize evige ingero livet. zitandukanye Gud har gitt oss ulike ariko eksempler, turangirije ku mirimo itwereka men imirimo ya kamere vi ser også gjerninger av kroppen og gjerninger av ånden. kubibira mu mubiri At det også i kroppen, så kommer du til å høste det problemer eller død. ariko nukurikiza Men iby'umwuka sår du eller følger du det av ånden, så kommer du til å få til det Guds rike. Må Gud velsigne dere. La oss be Guds tjenere om å komme frem og hjelpe oss å be for ordet. Må Gud velsigne dere rikelig. kandi akongera amavuta cyane Fortsett å salve henne. Amen, alle sammen. Guds menighet, la oss be til ærens Gud. Stå opp så vi kan utmykke våre hjerter framfor Gud. Det er et mektig ord fra Gud. Som vi er i den pinsetiden der vi husker når Den hellige ånd ble tildelt. Det er noe veldig viktig. Vi må huske, mine søsken, disiplene uten Den hellige ånd, de hadde gått tilbake til verden. De hadde gått tilbake til det de pleide å gjøre før. Vi, selv om vi har fått frelsen, hvis ikke vi lar Den hellige ånd være i oss, at han skal lede oss, uten tvil så kommer vi tilbake til å gå tilbake til verden. Pris ham på Jesus. Det er han som lærer oss, det er han som hjelper oss å forstå, det er han som overtaler oss, det er han som leder oss og hjelper oss å nå til full rettferdighet. Min søsken, jeg befaler løfte din stemme og be. Fordi alle vi som er på vei til himmelen, så trenger vi Den hellige ånd. Fordi det er han som hjelper oss å nå til evig livet. Fordi uten Den hellige ånd så er det ikke noe liv. Derfor alle sammen, vi trenger en hjelper. Han som vi er blitt gitt av Jesus Kristus, og han kommer fra Far. Jeg ber dere, la oss be til Gud. Hver enkelt skal løfte opp sin stemme og bønnfalle Gud. Er det ikke noen ganger du leser Gud som en, så forstår du ikke det. Der du mangler Guds hellige ånd. Ikke forakt det og forakt deg selv, men dette er din tid for å forstå dette. Og de av verden kan ikke ta han imot. Hvis du ser noe som er imot det av ånden, som du ser er nødvendig, si denne kroppen er nede, fordi han har gitt oss ånden for at vi skal komme til himmelen. Til og med Jesus når han kommer for å hente menigheten, de av verden kommer ikke til å kjenne det, eller de kommer ikke til å kjenne det igjen, men de som er fylt av ånden, og han skal heise dem opp, så de kan møte Jesus i lufta. Amen. Og de som døde og de var i ånden, de kommer til å bli heist opp, og så blir de tatt med i helgen. Be min søsken bønner for deg. Påkall din Gud. Snakk til ham. Dette er din tid. For at du skal fylles opp av Den hellige ånd. For at du skal fylles opp salvelsen av Den hellige ånd. For at du skal kjenne at i deg, i din bønn, når du ber, så må du bli ledet av Den hellige ånd. Fordi når du ber i ånden, så tar det ikke slutt. Og det er til og med tider der du ikke ber, da du ikke har gjort klart bønn, men likevel du kjenner Den hellige ånd ber inn i deg. Amen. Jeg ber deg, til og med når du er på jobb, så ber du. Og noen ganger så sover du, så kjenner du Den hellige ånd ber. Noen ganger du våkner, så ber Den hellige ånd. Det er fordi du har han. Amen.
gusunika gusoma ijambo ry'Imana Och den här Lord leder dig att läsa Guds hamwe mu ord. mpamvu uzaba ariko arakubwira Där den ikintu helige om du hör att han talar till dig, han snackar till dig om något. Där han kan fortälla dig och du ska möta dig längre framme. Amen. Han kan be dig utmyka dig och be om tillgivelse när du har gjort det. Vågar Gud den allmäktige. Vi har fått honom mina syster. Och du kan gå förbi mig. Den helige om må du gå förbi mig. Jag vill ha dig. Jag vill ha liv. Jag vill ha det eviga livet. Jag vill kunna se min Herre. Jag vill leva ett liv där jag är lydig mot Gud. För din ulydighet mot Gud så kan inte du ha den heliga ord. Jag vill leva ett liv där jag är rättfärdig mot Gud. I Jesu Kristi namn. Be Guds vänner bönfaller dig. Bönfall vår Gud. Den heliga ord är den som hjälper oss att gå ut av synden. Och vi sitter då den heliga ord så blir du varande i dig. Men om du har den heliga ord i dig så vågar dig så förstår du. Där du kan tänka dig, åh vad det är Jesus som gjorde tingene. Vad det är Jesus som gjorde tingene. På det stället våra killar jag bor där. Men det är därför du har fått den heliga ord som öppnar upp dina ögon. Och för du tar det nu sån här till dig. Den heliga ord så förstår inte det allt detta. Vad Jesus var lärare. Jag ber dig, låt oss utnyttja våra hjärtor och det samme gäller det bara. Låt oss påkalla vår Gud. För det är sannolikt vi vill kunna se Gud. Och vi vill leva ett gott liv. Och vi vill leva med glädje. Ja, vi vill leva varje efter Gud. För du har den här lilla ond så har du ett gott fällskap med Gud. Så har du ett gott förhåll till Gud. Må vår Herre vara tackade för det vi har fått onden. Låt oss be till ärens Gud i Jesu Kristi namn. Låt oss be till Gud. Tack Gud.